Come on, that up. Pull up this one more time. Oh, what are you from that? Taste of hunting. Yep. Wait, what the fuck? Yeah, the processor. Den var sexy. Hva? Du har skjedd den kort det. Nei, det er... Det var rå. Det er strømforsyningen. Og dette er... Kukk? Tror du det er CD-leseren? Og så fikk vi med noe... Ja, der er han. Der er skjermkortet. Ja, det var jo kult. Men det var det! Is! Jupp. Mere pikk. Harddisk. Og hovedkortet. Jupp. Og en pappelapp. Den var sexy. Den kan vi hive, tror jeg. Bruk kode! Få se. Vi har alltid gratis frakt, da. Ja, bare legg den der. Pisse det. Og så, her er alle tingene. Det var sexy, nå må vi pakke opp denne her, da. Oi da. Ta andre siden av en gris. Skal vi pakke opp Big Bob? Faen, vi burde fått den her høyere opp. Ja. Bruk! Ja, det kan vi gjøre sånn også. Ok, vi tar ned på gulvet. Ja. Tror det er best. Bære ned på gulvet. Nei, æsj, det er lov nå. Å, fy faen! Å, fy faen, ser han her også! Ja, skal jeg hjelpe deg? Ja, vent da. Oi da. Ja, jeg tror du burde gjøre det. Ja, film du da. Ta den igjen. Bare pass på sånn, Gary. Sånn er det smarten. Vi så håret ditt, Tim. Ikke si bang. Nei, fy faen. Legg i boksen her. Jeg vifter på den, jo! Her har vi PC, vet du. Fy faen! Jeg må gjøre det da. Åh, fy faen, se på den skjønnheten, da! Du har fått en hvit. Man vifter det bra. Hvit, faktisk! Ja, det er kult, da. Jeg tror det lyser blått. Ja. Nei, man putter inn litt av hvert. Ja, jeg bare stopper den. Trykk opp i det. Sikker? Jep. Filme sånn da. Filme sånn her, ja. Skal jeg pakke opp den her da? Nei, CD, ja. Dette skal vi lese, vet du. Får den faen ikke opp engang. Å, helvete! Nei, uff. Det finner vi ut da. Ja. Skal jeg lese den nå, eller? Easy and smart, vet du. Jep. Som du er enig i. Åh, led. Og hva har vi her, guttebass? Lite hovedkort. Da. Da tar. Oi, den var stygg også. Den var liten og fin, ass. Søt og liten. Tenk hvis du skulle ha bygd alt det der, da. Det som er på... Den her var faen meg liten. Det er sikkert bra, da. Åh, klissemerke. Hvor skal vi ha den, da? Hva legger den... Nei. Vent da. Skal du ha hatt? Ja. Ja, men gud. Jævla nøgget. Sånn er det. Bare fint. Oh yeah. Og sånn. Her har vi... Dingserom. Ja. Giner vi. Ja, skal vi ta prosessoren. Sexy, vet du. Faen, jeg sier sexy, ja? Hvor er den jævla kniven din? Den la vi... Der. Oh yeah. Filmer Per Bear, da.
Jeg vet ikke om jeg skjærer opp riktig engang, eller? Nå skal Tim åpne pakken. Fin blå t-skjort og greier. Og en sånn der liste. Den er sexy. Så kommer det verst, vet du. Kukk. Lille prosessoren. Skikkelig sexy. Og en liten bok som du kan lese. Eller, ikke bok da, men... Den tar jeg etterpå. Ja, så bare... Baff. Da åpner vi rammen. Oi faen, hva skjer med dette? Det er sånne knapper der, eller sånne... Jep. Knapper, jeg skal vise den. Det er knapper. Du må ta fingeren under der. Jep. Bare bøy den ned andre veien. Der. Oh yeah. Sånn ja. Guttebass. Guttebass. Pass på at du ikke detter ut nå. Jep. Her er rammen. Så pakker du opp den andre. Her har vi rammen. Just da. Flink gutt. Flink gutt, bass. Og så knepper vi opp. Ok, vent da. Rammen, vet du. Kjøpte ikke noe spesiell. Hva skal jeg ta i rammen? Skal vi se. Nei, de trenger vi ikke. Her har vi en proff som gjør det. Ja, ja. Guttebass. Guttebass. Sånn. Oh yeah. Skikkelig sexy. Så nærme. Faen da, gå ned med deg. Guttebass. Sånn, guttebassen er nede. Ja, har vi begge guttebassene nede her. Så pakker vi opp. Skal vi se hva det neste man burde pakke opp. Ja, da burde vi ta den inn. Ja. Skal vi åpne apekatten. Da trenger jeg sikkert bare rive opp plassen, altså. Ja, ta knivet. Herregud. Ja. Silver power. Altså green power. Ja, og så er silver power øverst. Og skrivel silver. Jep. Det er bra. Nå åpner vi opp. Nei, du skal ta den underfra. Her. Frø. Nei. Nei, hva faen er det? Er det andre siden da? Vent da. Nei, vent der. Der. Mye smart, ass. Den er jo åpnet jo. Ja, men. Du tar feil. Du skal ta den bakover. Den her. Hva faen? Du har pakket bokser før, altså. Nei. Ja, så legger du ned. Og så drar du opp hele dritten. På hele. Jeg vant til at man skal dra den ut, ja. Smarty pants. Her har vi. Her har vi Monkey King. Skikkelig sexy. Så, å herregud, så mye ledninger. Fiff. Innplugg! Oi da. Legger vi boksen her mens. Her har vi da... Sen. Oi! Datten er nå. Å, skruer. Det er viktig. Det er viktig for alle som skal bygge PC. Få noe plastikk dritt. Nei, plastikk er fint, det. Her har vi... Å, den var sexy, den. Fy faen. Ape. Få se hva som står på siden. Å, ja, få se. Monkey! Skal faen meg gorilla-PC, du? Sjekk om det står noe på andre siden, da. Snu den helt rundt. Der, ja. Ape silver power. Oh, yeah. Skal sette hele den dritten her. Da.
helvete. Og den skal inn her. Da blir det... Den skal inn sånn. Åh, jævla. What the fuck? Passer jo faen ikke nedi der den, da. Takk. Bra. Hør. Fort. Den oppi der. Sånn. Nå er det bare noen skruer her. Og dem er... Ja, men... Vent litt da. Finnes jævla skrutrykkeren. Skal vi se her da. En inn i hjørnet. Sånn. En inn. Så en til. Sånn. Onkel inn. Da blir det over til neste ting, og det er ledningene. Bruk kniv nå, din mannemus. Hvor er kniven, mamma? Vent da, nå har jeg trengt kniven. Se hvor såpass langt jeg har kommet nå. Jeg har kommet veldig langt. Skikkelig stort. Helt med ledninger her. Tim som er ordnet av ledninger. Geni på ledninger. Monkey. Og så vifte hvite. Jeg tror det blir så blått. Håper det. Så alt. Skal vi åpne den etterpå. Hvordan er det jeg skal åpne denne her egentlig? Ta kameraet da, din banan. Banan? Nei, jeg er ikke blind. Hvor er kniven? Her har vi en proff, vet du. Sånn åpner vi en harddisk. Skal vi se på hvor lekker denne skjønnheten her er. Fy faen. Ja, men... Skikkelig innpakket bæsj. Fy faen, se den her nydelig, ja. Hard is good, yeah! Oh yeah. Skal jeg bare vise oss hvor putter den i nå? Du klarer å se. Jep. 1 TB. Da. Så. Og så må jeg bare finne den her. Eller er det SSD? Tror det er SSD. Ja. Hvor er det andre? What the fuck? Se! Hva da? Lilla lys. Ok, skal vi se hvordan vi skal putte den greia her inn. Bare følg med den da. Den skal inn sånn her.
Sånn. Inn I hullet. Se, den inne. Tror du det? Så putter man, hvor skal vi ha den? Vi har den her. Inne! Der, der har vi den. Det. Nå, nå har jeg endelig åpnet CD-leseren. Oh yeah! Nå skal vi stappe den inn. Det alltid moro å prøve. Like moro hver gang. Jep. Sånn helvete. Skikkelig lekkere åpning. Se nå, nå kommer den snart. Guttebass. Nå kommer guttebass, nå kommer guttebass! Sånn helvete! Fitte! Gjør man dette her? Hva det en som blir sinnet her? Ikke bra. Ja, men faen da! Hvordan putter man den dritten her ut? Skal den ut eller inn? Kanskje han skal inn? Stapper hele... Seriøst? Skal den være så vanskelig? Jep. Kanskje jeg må ta begge to, skal jeg prøve? Tror det. Åh, det så trangt! Her har vi et skikkelig trangt hull her. Du har verk I fingrene, vet du. Jeg redd for å knekke nå, vet du. Den faen meg helt umulig. Da tar vi den, vent da. Jep. Så nå fikk den endelig den dritten ut. Er det noen litt problemer her? Så skal jeg putte den andre dritten inn, ne? Så skal jeg putte den andre dritten inn, skal jeg se hvordan dette går. Dette går helt sånn, perfekt! Så må jeg finne... Skruer. Og la skruene dine. Ja, det bittesmå skruer. Håndskruer, fingreskruer, vet du. Fingreskruer, det helt der. Fingre. Ser du noe der, da? Nå ja, da. Skikkelig fine fingre. Mhm. Oi da, hvordan skal jeg få tak I den da? Pressen igjen. Det vel der? Ja, tror jeg. Fingerskrue. Eller hva det nå heter. Sånn, nå fikk jeg den. Den jævla. Pitta inn. Så lokker vi inn den. Snur den rundt. Og så skruer vi her. Fin PC-en nesten ikke er den. Skikkelig deilig vifter. Lite! Her holder vi på med litt sledninger og litt sur. Jeg ikke helt ferdig. Nei, det kommer aldri til å bli. Nå. Sånn. Bare litt harde skruer her. Da har vi... Snur vi besen. Nå har jeg fått den inn. Jep. Så dere må gå litt lenger inn da. Den er skikkelig inn. Så er det fin kuk der. Du må teipe der. Så den sitter fast. Yep. Finner ikke noen sånne greier. Så har vi tatt jævla masse ledninger. Vi måtte bare surre ned I her. Så får vi håpe vi ikke får se det. Og... Plugga inn de små. Da. Litt mørkt. Mørkt må det være. Vil ikke at noen skal se på dritt vårt. Og så har vi... Ja, ferdig. Nå skal vi åpne skjermkortet, endelig. Det vi har ventet på hele dag. Ja, det skikkelig fint. Bare du ikke skjære opp PC-en min nå da. Nei. Jeg prøver ikke å legge PC-en. Skal vi se. Det vanskelig. Ja, men da. Livet mitt å pakke opp bokser, så. Vent da. Ja. Sånn vet du, boksen ut av boksen. Skikkelig fin. Legg ned så at vi får se noen klunner. Åh, play hard, ikke sant? Skal spille hardt. Skal se på porno litt, sånn. Ja, alltid litt stress her, skal se her. Legg ned, så at det ikke detter ut. Så har vi... Nå
stash. Drivers. Driver, eller skjermkortgreier, vet du faen. Og sånne ting man kan henge ut på døra, så skal ikke plage oss, og så... Do not disturb. Så står det en kode her, men det vil jeg ikke gi til dere. Nei, det er litt farlig da. Det var rå. Jeg henger ut på døra, så kommer ikke mora din, vet du. Nå svarte noe, vet du. Ja, vent da, det er ledninger her først. Åh, ledninger, ja. Det må vi få med. Tror jeg da. Nei. Jo, det er sånn greie der. Nei, ikke ass. Nei, det var ikke en tullebok. Åh, så kommer det beste. Åh. Vent litt nå, guttebass, skal vi se om det er noe her. Skal ikke guttebassen finne noe? Da. Filmer litt ut av vinduet da. Sikker på det ikke er noe her? Helt på det åpner jeg. Bare papp! Papp, papp og mer papp! Så har vi ut noe skikkelig deilig. Nemlig skjermkortet. Sjekk den lekkere dritten der da. Den dritten, ja, ja. Nå snur du da, hold den opp ned. Skikkelig deilig. Oh, yeah. Skikkelig hard gaming. For det beste. Bra kjøling, da. Ja. Ja. Brukt masse penger på denne PC-en. Så skal vi sette den inn. Bare hold den. Filmer den her. Da filmer jeg. Filmer hvis du ser den inn her, da. Må bare fjerne litt først. Så blir det opp på denne andre PC-en her. Som dere kan kanskje få lov til å se etterpå. Da tar vi den inn her. Åja, jeg må ha ut en sånn først. Ja, vi må ha ut en sånn. Bare skruttrykkeren. Hvor har du puttet skruttrykkeren min? Den har gått og gjemt seg. Der, vet du. Se. Igjen. Her har vi neste. Fy faen. Skikkelig banan i rumpa. Her slapp han ut nå. Sånn. Så bra ut av skjermkortet igjen. Her har vi beautyen. Nå tror jeg gleder vi oss til hele dagen. Skjermkort er det beste, vet du. Da, jeg må bare... Skikkelig digg filming, ikke sant? Sånn helvete skal jeg ha den ledningen. Den kan ikke gå her, vent da. Litt sur. Så ble jeg avbrøyt av mora hans, ja. Det var fine greier. Så putter vi den inn. Du ser vel? Ja. Faen av, hvorfor går den ikke inn? Der, tror jeg. Der, vet du, der fikk vi en guttebass, mor. Fy faen, så deilig, ass. Fy faen. Ja, ja. Så skal vi skru inn. Skru den inn i hullet, vært og... Ta strammen til nå. Strammer skikkelig til, sånn at den ikke detter unna. Hva faen er den siste skrua nå? Den har kanskje gjemt seg litt. Hva har du gjort? Han har gjemt seg, tror jeg. Guttebass. Ja, guttebassen fant den. Guttebassen gjemt seg under der. Faen, for en slem guttebass. Strammen til. Det er ikke dette fra hverandre greiene her. Ja, det er guttebass, fy faen. Ok, da skal vi starte PC-en for første gang. Får håpe det funker. Trykk på knappen nå. Ok. Og... Vi ser lukken igjen, da. Ok, jeg hørte pip. Du hørte et pip. Alle viftene går rundt. Alt ser bra ut. Den er lekker, ass! Så... Ta bort det greiene dine her, da. Dopapiret ditt, da. Fattig, jo. CPU or memory. Ok, jeg må bare plugge tastatur. Ta ut da, Chris. Plugg i en fin, liten tastaturbrikke. Inn der. Og så må du... Har du den inne her, den tynne? Ja. Så er det bitte lille babyen her.
Kan jeg plugge inn her? Som har internett? Så må vi plugge inn pinternetten. Gamle grådige her. Nei, jævlig dårlig. Fann er det bruker? Så har du PC. Du har lagt den igjen. Vent da, vi skal teste den. Å, den funket. Det jævlig fin. Min bedre, da. Og så tester vi passa. Du må hente tastaturet ditt. Ja, det må jeg faen meg. I Mansen. Da er vi her. Det er ikke så fin tastatur, men det får du da. Skal vi se. Åh, je, hvor er musa di? Hvor er det langt? Jeg har ikke lagt noen mus! Ok, da styrer vi musa. Ser du den musa? Skal vi ta... Ok, det skal vi ikke ha. Å, den! Da skal vi overclock inn. Sånn, en klikk overclock. Da. Kan du se hva som står her nå? OC Genie 2 Mode. Ja, da kan jeg prøve å trykke på den. Sånn. Og så... Den. Hvor sjølinjen er, 36. Klarer du til å gjøre det på starten? Overclocking setting, skal jeg si. Save jeg. Yes. Kan du se det? Oh yeah. Save. Ok, skal vi se om den starter. Åja, vi må installere Windows. Det må jeg altså. Finner jeg en Windows? Oi, pip! Se. 64-bit. Må du tutte etter igjen? Ok. Da sjekker vi hva som skjer. Åh, nå installerer jeg Windows. Så da kommer vi tilbake til den er ferdig.